La oss vise dere linjene her på Buskerud Folkehøgskole. Her på Esport League of Legends så spiller vi, konkurrerer vi og samarbeider som en klasse. På tegneserieillustrasjon så lærer vi oss forskjellige teknikker for å tegne ting vi selv synes er gøy. Her på Nordens eneste metallinje har vi fokus på å skrive låter, spille i band og få masse live-erfaring. På Forfatter så jobber vi med å utvikle våre litterære stemmer gjennom tekst, samarbeid og diskusjon. Creative Gaming er linja hvor vi lærer å utvikle og designe våre egne spill ved hjelp av profesjonelle programmer. Romskip er det Norges mest eksperimentelle filmlinje.